Altså, på julaften så er jeg alltid nervøs, sliten, glad og lei meg alle følelser på en gang. Så jeg tenker det er den ultimate dagen å ha en date på hvis du veldig raskt blir kjent med noen. Tenk å forklare hva det er for noe, ikke sant? Hallo? Hallo? Hallo, hallo! Else. Hyggelig. Tor. Veldig hyggelig. Jeg har gønna full julaften her nå. Er du glad i hunder, eller? Den eneste jeg har problemer med er denne. Ja, den kan jeg ta. Klarer du den? Ja. Men jeg har ikke noen stige. Men jeg kan stå på her. Ja, ja, ja. Den her må du ta, Else. Jeg må starte litt. Ja, den er død. Og så ligger den med pant der, og det beklager jeg. Pant? Ja, det var det i vind. Ja, unnskyld. Å, herregud. Den er litt høy, da, som går opp i taket ditt. Nei, kanskje det var en kniv, eller? Ja, ikke dø nå. Nei, ja. Det er så dumt. Der, ja. Der, ja. Så stjerna. Sånn. Ok. Der, perfekt. Du. Det var utrolig deilig å endelig ha en mann i huset. Men jeg må innrømme at jeg var ganske nervøs for å servere ribbe med posesaus til en profesjonell kokk. Men du, se her da, solen var jo veldig bra. Det her, hvordan saus er det? Nei, skal jeg være helt ærlig? Ja, det var ikke så god. Jo, men jeg trodde ikke skulle være så bra. Det var bedre enn du trodde. Ja, ja, det var godt. Veldig saftig. Nå skåler litt da, ja. En liten nakkebit. Litt. Du trenger det, Ernest. Nå var du skjønt at du skulle bli kokk. Jeg har alltid likt å lage mat. Altid? Ja. Og så sleit jeg litt med skolen. Ja. Så jeg hadde leseskrivevansker. Og så sa læreren en dag, skal jeg bli av deg, Tor? Ja. Jeg har så dårlig karakter i. Ja. Så da gikk det en faen i meg, så tenkte jeg, nå skal jeg få til, jeg skal gjøre noe som... Ja. Jeg skal liksom få til noe, da. Mm. Skal jeg gjøre noe med det kokkinga? Ja. Husker du hva beste julaften min er? Mitt beste minne må være når jeg var liten. Ja. Når jeg fikk de der luktene, når det lukta jul. Mm. Når det var pynta, når grantreet sto inne i stua. Ja. Og så kastet faderen opp på en appelsinskall på peisen eller opp på ommen. Og vi fikk den der gode stemningen. Og så pleide jeg alltid han å ta dyna på ommen. Ja. Og varme han dyna til oss. Så koselig. Og så krøp vi inn i varm dyne. Så herlig. Ja. Når jeg tar meg selv og koser meg skikkelig på date, blir jeg ofte litt småparanoid. Og grunnen til det tror jeg er en date jeg var på i fjor. Det var så utrolig hyggelig. Faen, det er så fett å være med deg. Nei, det er det. Han var supersjarmerende. Skål da. Skål. Han var skikkelig morsom. Og så var det en flaggemus som fløy rundt og rundt. Og han var veldig smart. Sårbarhet da. Og liksom både fysisk og mentalt. Da. Det er noe jeg er veldig opptatt av. Og så lo han av alle vitsene mine. Herregud. Ja, daten var så vellykka at jeg plutselig ble mistenksom. Var det noen som tullet med meg? Satt jeg her og dreit meg loddrett ut? Er dette skjult kamera? Skjult kamera? Ja, er det det? Nei, du, kom igjen da. Dette er ikke skjult kamera. Selvfølgelig var det ikke skjult kamera. Det er et veddemål da. Det er et veddemål. Jeg får 10 000 kroner av noen kompiser hvis jeg kysser deg. Ja, for hver gang noe er for godt til å være sant i livet mitt, så er det nettopp det. Men Thor var vel ikke sånn? Han var jo til og med litt småparanoid selv, sa han. Jeg var litt sånn der tvilende mens jeg kommer, skjønner du? Var det det? Ja. Hvorfor det? Holdt du på å trikke deg? Ja. Jeg visste ikke hva jeg gikk til. Jeg håpet liksom ikke at det var date oppe på en scene, eller... Du tenkte at det bare var tull med kamera, liksom? Men så tenkte jeg... Det her er sikkert hyggelig. Jeg tror moderen sa til meg, men Else er jo sånn ja-menneske, Tor. Så ja til alt, du. Det er det. Ja. Det er jo min beste og verste egenskap, tror jeg. Ja, min også. Ja. Jeg havner jo litt trøbbel innimellom. Ja, jeg også. Det roter seg jo litt til innimellom. Det er min alldags artig. Ja, ja, ja. Her sitter vi. To ja-mennesker. Jeg er to ja-mennesker. Jeg har en julegave til deg. Har du det? Jeg har det. Tusen takk. Nå er jeg spent, altså. Neimen! Ja. Så koselig! Jeg hadde en hund når jeg var mindre. Hva heter den da? Gunnar. Gunnar? Jeg har kalt den Gunnar, ja. Så jeg ropte over bikkja da kom naboen. Ja. Den ble jeg dessverre påkjørt. Jeg hang opp den mistleien og kanskje litt optimistisk, eller? Ja, det må bli på andre date. Ja. Eller?
Ja. Ja. Ha det. Ha det. Han sa andre date. Jeg gleder meg, jeg.